En fin måte å få elevene til å bli engasjert på, er å få dem til selv å ta stilling til fagstoffet. Jeg liker å gi dem 3-5 påstander til et tema, som de da må ta stilling til. Jeg liker også å kombinere det med at de må være aktive, så jeg ber dem gjerne reise seg opp, og så sier vi at de som er enige i påstanden går på denne siden av rommet, og så er de som er uenige på den andre siden, og så er det helt lov å stå i midten og ikke vite eller være usikker. Men da må man også kunne diskutere litt hvorfor man er usikker, og hva eventuelt man lurer på, eller... Og så får de et par minutter til å snakke sammen, og finne ut og begrunne hvorfor de har tatt det standpunktet de har tatt. Og så er det 3 stykker fra ene siden, og 3 stykker fra uenige siden, som skal komme da med 3 ulike argumenter som vi da tar høyt. Så er det lov til å bevege seg, om man føler at man har endret standpunkt. Og så ender vi opp med å ha en liksom felles diskusjon. Kanskje jeg kommer med noen innspill også. Dette er en fin måte å få dem til å bevege seg på, få dem til å argumentere på, se en sak fra ulike sider. I tillegg så er det en god måte å komme inn i et nytt tema, og også en fin måte å avslutte et tema på. Håper tipset var noe du kunne tenke deg å bruke, og så får du ha lykke til.